kjent for å feie over motstanderen etter pause. Skal vi se om Viking får opp trøkket allerede fra start her I møte med nedrykkstruede Vålerenga. Så kommer passningen I dypet. Ja, det selvtillit. Igjen trippel start mot Riisnæs. Feier den inn, ball på 20 meter. Og på pirkene til Salvesen. Litt heldig. Og nå det mulig å få skutt. Og det får han også til slutt. Lars-Jørgen Salvesen. Nå kommer kornene tett. Viking I ferd med å bygge opp et avgjørende trøkk mot Vålerenga-buret her. Begge armen opp fra trippet. Den skummel. Salvesen med hodet. Oi, se på Gunnarsson der ute på 25 meter og svømte. Men det tok litt tid før Ofkir fikk kontroll. Dette bra. Før vi tinner å slå bort ball. Vålerenga flytter mye folk opp. Skal vi se da om vi ikke kan være presise og holde tempo her. Nå kommer de med mange. Svendsen. Jazbek. Får hjelp av en overlapp, og det gir en avslutning, og den god. Storevik med på notene. Godt vikingspill. De kommer med mange spillere her. Løpet til Pattynama gjør at Jazbek kan ta steget inn I banen og prøve seg på en I lengste. Det gir en ro I et lag som flyter så bra som viking gjør om dagen. Oi! De havner I stadig mer trøbbel nå, Vålerenga. Det kommer corner på corner. Her det Riisnæs som blir fraløpt. Men Viking spiller seg til få sjanser her. Det mest etter dødball at laget har sett farlig ut. Vålerenga henger godt sammen. Bra struktur I laget. Jobber godt også. Ben. Svendsen. Ja, drar av Strand. Kanskje sin debut da, når landslaget møter Jordan nå først på torsdag. Markus Solbakken mot linja. Riisnæs henger på. Smart ball inn. Og så gjerne I fart der Pattynama. Og får lagt inn også Salvesen og Svendsen. Stillestående inne foran. Ja, jeg tror han fornøyd, Geir Bakke, med at strukturen så bra. At spilleren enn så lenge har lest klimaet bra. Svendsen. Svendsen har begynt å røre på seg I mellomrommet. Det han som slår corner på nærmeste. Ja, kommer Salvesen. Kommer seg løs. Kommer til innlegg igjen. Og der Jazbek. Slapper den til Trippic. Åh, en liten retur fra Storevik. Håkans som så for seg å få være med litt I angrep her på tampen av denne første omgangen. Det har vært mest defensivt fokus for Finn. Det Viking som har styrt og dominert. Ja, og der kom tute fra konduktøren, Tore Hansen. Jazbek, Pattynama, kom stadig mer med offensivt utover I omgangen. Vikings venstreback, så mer til ham enn Bjør Sol før pause. En svak ball I bakrom, Bitri har kontroll. Flott satt I gang av Storevik, Petter Strand. Petter Strand gjør seg klar, vet at Vålerenga må ta vare på disse mulighetene. Oh, ja, han får duppen, han kommer litt for sent. Så det Jazbek der som aldri slutter å løpe. Det en flott ball. Og får lagt inn! Oi, oi, oi! Ballen I spill. Kommer aldri en solid avslutning. Solbakken nå. Oh! Den lur fra Jazbek. Det godt keeperspillet av Storevik. God prestasjoner fra begge lag. Bakom ikke stort, men Jazbek gjør det godt. Og så ser Daniel Håkans som slenger seg inn og blokkerer på mesterlig vis. Holder oppe trøkket, og det touchet der fra Markus Solbakken, det gjør at han kommer seg fri.
kunne skrudd opp tempo nå. Svendsen, åh, her går det unna. Det strålende av, av Sander Svendsen. Fin ball fra Bekk Riisnæs, off-keer, Ilic går. Åh, de opp litt sein, og her Ilic, og runder keeper, og bombe! Som skårer 14 mål i Riga forrige sesong. Bra Vålerenga fotball, men her må jeg jo treffe mål. Ja, og tar et perfekt touch forbi Gunnarsson. Det er veldig, veldig bra det Ilic gjør frem til han skal sette ballen inn i det åpne målet. Og det er jo ubegripelig at han bommer på målet og ikke klarer å sende Vålerenga opp i ledelsen. Viking har stått sånn som dette i hele kampen. Se touchen, han får den rette skruen, så touchet slipper å gå for brett. Perfekt, kan bare spasere. Blikken er borte på Vålerenga-benken. Var det hands på Svendsen? Nei, spillet går. Pattynama med et sugende løp. Får den fra Tripic. Bra rytme, innlegg er bra. Og så, så er det gol! Så er Salvesen der i en vanvittig fight. Og Viking får skåringen, drøye timen. Nok en gang i andre omgang. De klarer å ta Vålerenga i ubalanse. Det er en lang ball opp som ender opp med å bli en god kontring. Nære på hens for Sander Svendsen. Tore Hansen velger å la den gå og se hvordan Pattynama bare sprinter i angrep. Banker den ballen inn via Stefan Strandberg. Og så er ballen i Bitri og inn i eget nett. Lars-Jørgen Salvesen gjør det vanskelig for Vålerenga stopper. Men det der kommer til å stå igjen som et selvmål. Sammen er på Viking. De har fått den viktige første skåringen. Og den får de altså like etter at Ilic bommer på åpent mål. Verdens største mulighet er forbi. Keeper skal bare rulle ballen i mål. Det der gjør han 100 ganger på treningsfeltet. Så bommer han totalt, treffer ikke nettveggen en gang, og like etter så treffer Viking på en overgang. Marianne Delalé kommer inn med all sin rutine. Solbakken, ingenting, sier Hansen. Off-keer. Ja, det godt gjort. Han får til en bra avslutning. Inger Gunnarsson til å gi corner. Høyt i banen. Smart innlegg mot Riisnæs. Ilic, skal du gjøre det godt igjen? Legge tilbake! Oh, oh, oh. Oi, oi, oi. Mulighet etter strålende spill av Vålerenga. Og igjen så synes jeg Ilic er god og smart i sin involvering. Legger den fint igjen til off-keer som får et veldig godt treff på halsbretten. Ikke lett å treffe ballen. Flott gjort av Riisnæs. Se hvordan han drar av ball der. Borchgrevink med corner. Bra slott. Der er de mange. Lars-Jørgen Salvesen med viktige involveringer da, på 1-0. Det var han som vant duellen på midtbanen i det Viking fikk denne kontringen, og det var også han som var involvert i den avgjørende duellen inn i feltet som Bitri satt inn bak egen keeper. En av heltene i mørkeblåt kan bli historiske om de går hele veien, men her kommer Håkans! Og der inne ligger Ilic, og der er også Brekalo. Borchgrevink, skal du gjøre det da? Ja! Vålerenga kommer tilbake! Vålerenga utligner til 1-1 i Stavanger! Ah, det lå litt i Stavanger-lufta. Ikke vært solide. Den ser ut til å være grei. Håkans er rask og god, slår et godt innlegg. Brekalo Fokke klarert godt nok. Og så da, Borchgrevink etter alle sine skadeproblemer. Han har stått på sidelinja. Han har vært i gymmen. Han har vært i tvil om når han kommer tilbake, om han kommer tilbake. Nå er han tilbake. Legger ballen perfekt til rette. Han har en god høyre fot. Og utligner for Vålerenga i Stavanger. Bjørsol klarer ikke gjennom den og setter den i eget nett. Litt klønete, var det Bjørsol, det må vi kunne si. Arek Benro, hva kan han gjøre? Kan han trylle inn en matchvinnerskåring her på tampen? Yazbek har løpt seg tom.
scoring på Ilic, men jeg synes han har hatt en positiv kamp I Stavanger likevel. God I lufta, smart som et oppspillspunkt. Burde naturligvis ha scoret, men Vålerenga ser... Bode. Vålerenga kan få med dem. De friske nå. Går han litt for lenge der, Riisnæs. Adek Benro, Ase her. Kunne også score mål da han ble servert av spissmakker Ilic. Nå trenger de luftstyrke og fysikk inn I egen boks. Den boksen står langt ute, godt utenfor 16. Men Trikvits kan lure den. Nilsen Tangen erobrer kontroll over ballen. Leppes inn Storevik I duell med D'Agostino. Det ender vel med... Ja, han blåser av matchen. Vikings seiersrekke stopper på 10.